Bilparken i Norge vokser stadig. Dette er noe de som fotgjenger bør være oppmerksom på. Man vet aldri når en bil dukker opp, og hvem vet, kanskje er det en Ford Lotus Cortina som kommer kjørende. Ford seiler i medvind om dagen. Anglia har blitt en stor suksess, det samme med Cortina. Mange av dere har sikkert drømt varmt om GT-utgaven. Vel, den drømmen har fått en ny aktør, Lotus Cortina. 1500 kubikkcentimeter på 78 hestekrefter ifra GT har hatt et aldri så lite trimmingsopphold hos Lotus i England. Dette har resultert i 1558 kubikkcentimeter, doble overliggende kamaksler og hele 105 hestekrefter. Galskap må mange mene, rasende festlig, mener vi i Autofil. Girkassen, som ikke har vært av våre favoritter, er nå blitt byttet ut med den du finner i Lotus Elan. Tettsteget, presis og sportslig er resultatet av det. At flere av motorkomponentene også er gjort i lettmetall, ja, det plasserer vi på plussiden. Toppfarten, ja, hold den fast. Langt over 150 km i timen. Hele 153, faktisk. Rasende festlig for dem som er tung på foten og har egnede steder å demonstrere det. Interiørt var vel mer friskt enn sort skinnende vinyl. Jo, det måtte være kremfarget hud som er min personlige favoritt. I Lotus Cortina er det førstnevnte som gjelder. Instrumentpanelet er blitt oversiktlig og funksjonelt. Noe man i sannhet ikke kan si om det du finner i standardutgaven. En sportslig snert er også blitt plass til, aluminiumsdekor og treket sportsratt. At girkulens utførelse er i tre, velger vi Autofil å se bort ifra, da vår oppfatning er at tre hører hjemme på fjorden. Dette skal vi få nærmere demonstrert i neste Autofil. Det faktum at Ford Cortina er en lys, romlig og praktisk familiebil gjør den ikke mindre attraktiv. At de nå også kan få den med ytelser som gjør den sterkt beslektet til sine vinnende søskende motorsport, ja, det gjør den nærmere tiltrekkende. Uten at jeg ønsker å bli sitert på det. For Lotus Cortina står fremst på startstreken, men der er den ikke alene. Plassen deles med blant annet Volvo Amazon 123 GT. Hvem av disse som kommer først over målstreken? Ja, det skal de få vite neste uke i Autofil. Da er ikke ukjente Trond Skjea med for å sette disse kraftkarene på prøve. Inntil da, brum brum.